Nå er jeg her på plass i Paris-Roubaix. Det er det mest episke sykkelløpet som er her. Brostein, det gruspartiet, det er jernbanelinja. Nå er vi i samarbeid med Artgrace, kan invitere dere med på en konkurranse. Om dere blir med på Grand Fondo Strade Strasco, skal dere være med og vinne en tur nettopp ned hit til neste år, og være med og sykle på de samme løypene som proffene. Så jeg oppfordrer dere bare å melde dere på, hive dere med på Grand Fondo Strade Strasco. Lykke til!